Ligninger, det handler om å finne ut hva en ukjent har som verdi. Og vi kan sammenligne det med en vekt, hvor vi har et vippepunkt, og så tenker vi at det skal være like mye på venstre siden som på høyre siden. Nå er dette vist her med at vi har en pose som er X, og det kan være kilo eller andre ting. Vi tenker at den er X, mens i tillegg på denne siden så har vi dette femtallet, så da kan vi si at dette er 5 kilo. På den andre siden så har vi 12 kilo. Det vi skal se ut fra dette her, er at så lenge denne her kan balansere, så ser vi at det skal være likt på begge sider. Det vil si at 5 kilo, eller et annet mål, pluss det som er i den X-posen, er det samme som 12. Utifra dette så skal vi kunne se at vi skal ta 5 pluss et eller annet tall, og så skal vi få 12. Nå kan vi ofte tenke oss frem til løsningen, men hvis vi skal se litt nøyere på hva vi faktisk gjør, så kan vi sette opp dette her litt mer strukturert. Det handler om er å gjøre likt på begge sider. Og da skal jeg skrive det her. Gjøre likt. Da handler det om å gjøre likt på begge sider. Så vil vi ha x alene. Så det vil si at vi skal ha denne x-en her til å være her alene. Og for å gjøre det så kan vi fjerne det som står på denne siden. Det vi fjerner på den ene siden må vi også fjerne herifra. Så skal jeg vise hvordan vi kan gjøre det. Hvis jeg har 5, og hvis det ikke står noe pluss eller minus foran her, så betyr det 5 pluss. Da kan jeg ta 5 minus 5 pluss x er lik 12. Nå har jeg tatt med minus 5 her, for å vise det at det er måten jeg kan få x til å stå alene på. For hvis jeg tar bort 5 herifra, ved å ta bort 5 slik som jeg har vist her nede, så kan jeg tenke at 5 minus 5, det blir 0. Så kan jeg skrive dette steget her også, at vi har 0 pluss x. Nå er det sånn at vi trenger ikke å ha med denne nullen. Derfor så skriver vi vanligvis dette her bare som x når vi har løst opp. Så er det dette punktet da om å gjøre likt. Og på venstre siden her har jeg tatt, sammenlignet med hva jeg har oppe her, så har jeg tatt minus 5. Hvis jeg har gjort det på venstre siden, så må jeg også gjøre det på høyre siden. Vi skal nå kunne se at vi har minus 5, det vi vil ta bort fra en side, vil jeg også ta bort fra den andre siden. 12 minus 5, det skal vi da finne ut, er lik, skal jeg bare bruke riktig farge, 12 minus 5 blir da 7. Og da skal vi da ikke behøve denne biten her, i utgangspunktet. Vi skal bare skrive det som x er lik 7. Jeg har tatt med dette her for å vise hvorfor vi kan sette opp 5 minus 5 pluss x. Det er for å se at vi har 0 igjen, og 0 det skriver vi ikke opp. Det er ikke noe vits, da kunne vi hatt 0 overalt her. Når vi får 0 pluss x, så kan vi ta bort, vi kan tenke at vi stryker denne nullen. Da sitter vi igjen med det som vi ønsker å få, det er x på den ene siden, og så må vi gjøre denne utregningen da, som vi har på høyre siden,
for å finne frem til at x, det vil si denne x-en, den veier da 7, og da kan vi tenke oss at det kanskje kilo, fordi vi har en sekk med 5, og så skal vi få det til å, til sammen disse to sekkene, til å bli 12. Og eneste måten å få gjort det på er ta 5 og plusse på med 7. Så dette er grunnlaget for å løse ligninger. Vi kommer til litt mer kompliserte i neste video.